Heksejakten på opposisjonen fortsetter i Europa, og nå krever franske påtalemyndigheter at Rassemblement National presidentkandidat Marine Le Pen dømmes til 5 års fengsel og forbud mot å stille til valg. Anklagen mot Le Pen og 24 andre tiltalte er at EU-midler som ble tildelt partigruppen i EU-parlamentet i 2004, mellom 2004 og 2016, da partiet het Front National, ble egentlig benyttet til å styrke partiapparatet i Frankrike. Le Pen sier hun er uskyldig i anklagen og finner det skandaløst at påtalemyndigheten har begjært midlertidig fullbyrdelse av dommen. Hvilket betyr at hun risikerer fengsel og valgkarantene straks. Selv om saken skulle bli anket videre i rettsapparatet og kanskje ikke bli endelig avgjort før om flere år, ville anken ikke få oppsettende virkning hvis domstolen gir anklageren medhold. Velkommen, Espen Teigen. Det er litt av en introduksjon. Frankrike er jo et rottebol av et system. Det er jo helt absurd hvilket system de har der. Og det som man ser med denne saken her, det er en snakk om en fillesak. Det er snakk om penger som uansett tilhører partiet, som er brukt fra den ene delen av partiet til en annen del av partiet, angivelig. En periode fra 2004 til 2016. Men det handler jo ikke om det. Selvfølgelig handler det ikke om det i det hele tatt. Det handler om å ta Marine Le Pen. Ja. Det er det som man ser så tydelig i det saken. Det er klart det, og Frankrike stiller seg ikke akkurat i noe sånn spesielt godt lys i de senere årene. Vi så hva de gjorde med Telegram-CEO-en. De har jo gått rettslig til verks mot folk som ikke er på, hva skal vi si, deres side. Og den krigføringen, den rettslige krigføringen, den fortsetter de bare med. Det er til tross for at vi nå, altså vi har jo sett dette i mange europeiske land, Espen. Vi har sett det i USA, vi ser det i Storbritannia, vi ser det andre steder også. Men Frankrike tar jo ordentlig i her, da. Det er jo ingen tvil om at det er å hindre Marine Le Pen i å stille til valg som er målet her. De så hvordan det gikk i det franske valget. Hun har franskmennene med seg. Så hvor skal man gå herifra, liksom? Det er ikke sånn at dette er den første forsøket de har hatt heller på å ta Marine Le Pen. Det ligger vel en sånn rettsforfølgelseshistorie i grunnen her også? Absolutt, og det har jo vært en, de har jo, i 2019 så ble jo Le Pen også tiltalt for at hun twitteret et bilde av noen IS-offer i 2015. Og da var anklagen at hun hadde spredd voldelig innhold som oppfordret til terrorisme. Og i saken ble hun pålagt å ta psykiatriske tester, og da viser at hun da tok rede på om hun var i stand til å forstå ytringer og besvare spørsmål. Hun blankt avviste å gjøre det her. Det minner meg litt om også Jordan Peterson, som også nå er pålagt en slags sånn sosial re-education, eller hva man skal kalle det. Å bli satt i en ny sånn undervisningsgreie, for at han skal da lære seg å gjøre sånn som han har fått beskjed om. Og han har da vært krenkende overfor transpersoner, tror jeg det er i det tilfellet. Og det er en sånn autoritær holdning på venstresiden, som man ikke blir kvitt. Ikke sant? Altså, det å tenke seg det at, for det første, da, prinsipielle, det å prøve å ta og fengsle partilederen i et så stort parti, det er jo helt klart politisk motivert. Og det er ikke noe annet enn bare sånn sovjet og diktator og tulleland som driver med den type greier. Det er kun i Sør-Amerika og i historiebøkene vi ser det, og i de korrupte diktatorlandene lenger unna. Og så i tillegg så har du den sånn som Jordan Peterson-saken, som er akkurat samme fundamentet. Men alle som har sett Jordan Peterson eller hørt han, vet jo at det er en snill, god, kanadisk, veldig lite truende mann. Men likevel så er det sånn at han må fradømmes og tas og kjøres helt ned til. Og det er jo det handler om det her. Det handler om å ta fiender. Fordi siden og maktapparatet og den autoritære holdningen de har, den innebærer alltid at det må være harde konsekvenser. De må straffe dem, for det er det som er religionen deres. Ja, hvis ikke så kunne man jo komme i fare for å tenke selv og drive med tankekriminalitet, og sånn skal vi jo ikke ha noen ting av, Espen, selv om det som påstås er renspikka løgn. Og da kan vi jo kikke til NRK, som i programmet Urix fortalte nordmenn at galingen, altså denne Argentinas nye Trump, Javier Milei, da han var på vei til makta, så ville de jo, da sa de at han i praksis ville fjerne staten.
Og selge kroppsdeler og barn, men det har han jo kanskje ikke gjort da, Espen, og det går vel ikke så verst for Argentina heller, du som har faktisk forfattet denne saken? Nei, altså, det er fortsatt ikke sånn at Argentina er noe sånn der helt på gen, ja, for det kommer til å ta lang tid før de er i orden, etter å ha vært under kontinuerlig vannstyre av ulike gjennomkorrupte politikere, og det tar lang tid å få det på plass, det har også Milei vært veldig tydelig på. Men det som er artig her, det er at man har et sånn pretensiøst program som heter Urix forklarer, hvor utenriksredaksjonen i NRK skal sitte og forklare oss om hvordan verden egentlig henger sammen, sett fra marinlyst. Og sett derifra, så hadde de altså laget en sånn der, det som fremsto da, som en dybdeartikkel, hvor de da tar for seg det at han var en galning, han var Argentinas Trump, han var fæl, han, interessant nok så var han både en fascist, men også samtidig ultralibertarianer. Så det er vanskelig å være fascist samtidig som vi skal fjerne staten, men la gå. Og de spekulerte i at han hadde på enkelte tidspunkter vitsa med det at et marked kan jo gjøre om alt. Et marked kan til og med selge kroppsdeler. Han hadde sagt det som et eksempel, som på en tullete måte, gjort om det til at han faktisk har ment at barn burde ha blitt solgt. Det er jo selvfølgelig ikke aktuelt, sant? Men det var det de forklarte oss om Argentina. Og det er det de forklarer oss når det kommer noen fra høyresiden. Og så ser du at populariteten til Milei er høyere, og du ser også det at siste nyhetsmeldingen fra NRK om inflasjonen i Argentina var det at prisveksten er på vei opp igjen. Og nå, bare i går, så kom det en ny statistikk fra Argentina om at det ikke har vært lavere på 3 år. Og det er et år siden Milei kom til makta. Så da kan man jo trygt si at de forklarer jo ikke så veldig mye, så de burde kanskje vurdere navnet sitt, men det er den evinnelige propagandaen om absolutt alt som foregår i verden, at hvis det er noen fra høyresiden som kommer til makten blå, så skal de svartmales som korrupt, fascistisk, fæl, et eller annet. Og aller helst, tydeligvis, så skal de hindre dem med å stille til valg, sånn som man forsøker å gjøre i Frankrike. Ja, vi kan vel kanskje foreslå det til dere i Urix forklarer. Hei NRK, hei Marinlyst. Hva med Urix bortforklarer? Det høres mer ut som en etterrettelig programtittel utifra hva det er dere holder på med. Espen, vi kommer straks tilbake etter en kort reklamepause. Totalitarismens psykologi av Mathias Desmet. Han viser at betingelsene er til stede for et totalitært teknokrati. Et samfunn hvor vi taper mening med livet og får ødelagt menneskelige relasjoner. Boken er verdt å lese. Kjøp den da vel. Og når vi først er inne på venstresidens manifestasjon av spøkelser, Espen, så kan jo vi melde at påtroppende president Donald Trump kommer til å nominere Pete Hegseth, vi stiller det på norsk, for han er jo nordmann tross alt, som USAs forsvarsminister. Og det har fått det til å spinne helt rundt for venstresiden og mainstream media. Og grunnen til dette er en tatuering, og tross hans kompetanse så mener de altså at han ikke er kvalifisert. For det er vel som i Norge, det å ha vært i relevant arbeid eller arbeid i det hele tatt, det er ikke en god ting for politikerne. Nei, absolutt ikke. Det er veldig skummelt hvis man har gjort noe som kan minne om ekte virksomhet. Nei, altså det som er saken er da, Pete Hegseth, som for øvrig har slekt fra samme plass som jeg kommer fra på Stjørdal. Så nå er dokument direkte knyttet til forsvarsministeren i USA. Det er en norsk, veldig norsk måte å tenke på. Det er sånn lokalavis måte å tenke på, Espen. Du har vært for lenge i lokalavisa. men det jeg skulle frem til var det at han er da, altså, han har jo vært sjef i Vets for Freedom og Concern Veterans for America. Han er major rank i National Guard, og han har vært i Irak, Afghanistan, og gjort en jobb da, ute i felt, i motsetning til enkelte andre som hevde å vært det og ikke vært det. Han har faktisk vært ute, og han har jo da en tilhører en enhet av Nasjonalgarden, som har en tradisjon ved å tatuere et Jerusalem-kors
på den ene siden av brystkassa her. Og det gjør alle som har tjenestegjort der, tjenestegjort i strid, det er tegn de har. Og det er en tradisjon du holder ved lag. Vi menn er et sånn. Vi er laget sånn at hvis det er sånn, skal du være en av gutta, så må du ha den tatueringen. Og det som han forteller om selv på en podcast til Sean Ryan, som også er en gammel spesialsoldat, så er det jo det at han ble rapportert om denne tatueringen, om at det var en høyre ekstrem tatuering. Et kors, altså. Det som du også har rundt halsen nå, Rebecca. Det er jo et kors, det er høyre ekstremt. Det er høyre ekstremt, ifølge det. Den som rapporterte han. Og han fikk ikke lov til å være med og beskytte området rundt innsettelsen til Joe Biden i forbindelse med det. Så det er, de har også gått så over av hengselene, for at de ser det verste i alle mennesker, for de har ikke noe godhet i seg. Og da projiserer du alle ting over på de andre. For når de... ja, noen drev med å skamklippe seg og alt mulig i protest mot Trump, jeg vet ikke hvordan denne logikken fungerer, men de projiserer jo det samme over på andre, at de tenker at alt det du gjør og må jo være i ondskapen mot venstresiden. Men Pete Hegseth er en god kristenmann, han er en som har tjenestegjort, han er bare opptatt av gode saker, han er ikke kjent for å være en ekstrem på noe som helst måte, også utdannet ved Princeton, og liksom, han har gått hele veien da. Og gjort en kjempejobb, og likevel så er det sånn han skal finne et eller annet å prøve å ta han på. Ja, men han er ikke kvalifisert, Espen, fordi han er ikke woke. Og når du ser på, eller kom over på Twitter eller X i dag, not qualified, Trump's cabinet's not qualified, og så var det et bilde av alle disse folkene han har ansatt, altså menn som tror de er kvinner, og kvinner som tror de er menn, og for ikke skal ikke begynne på, hun er pressesekretæren som de har hatt i Det Hvite Hus de fire siste årene. Så jeg tror kanskje ikke demokraterne eller venstresiden burde være de første til å åpne gapet og snakke om hvem som er kvalifisert og hvem som ikke er det. Her snakker vi om folk som i over tre år har sagt ting som at Biden har vært historiens beste president, han er årvåken, han er til stede, han er, og så ser du bare han ikke aner hvor han er eller hvem han er i det ene videoklippet etter det andre og presterer å falle oppover i trappa. Altså, det er kanskje noen som burde se seg selv i speilet, Espen, og apropos disse som dere klipper av seg hår og sånn, ser jo, det renner jo inn videoer daglig om amerikanske kvinner som driver med sexnekt og ikke skal ha ligge på fire år, ikke sant? Og da tenker jeg jo, altså de har jo nok av kvinner som later som de er menn da, i egne miljøer, så de, kan ikke de begynne å date hverandre, og da slipper de jo også ta abort. Et kreativt forslag. De må gjerne la hverandre gå ut over hverandre, så slipper vi eventuelle andre å slite med dem. Det er jo litt interessant, du ser jo de her forferdelige kvinnfolkene, veldig mange av dem. Det er ikke for stygg mot kvinnfolk der, altså, men dem er forferdelige kvinnfolk, det tror jeg de som ser på her er helt enige av, uavhengig av kjønn. Sitter og erklærer at de er ute av datingmarkedet, som det var noen som etterspurte dem. Det kan man jo også si. Men når det er sagt, så Pete Hegseth og det de sier nå til ikke kvalifiserte kandidater, altså du må huske på at det her er gjengen som har suttet og løyet i årevis, om ikke flere ti år, om de samme tingene, om og om igjen. Og jeg så også at det var en tidligere CIA-ansatt som nå er demokratisk politiker, som gikk ut og sa at Tulsi Gabbard var alt for vennlig med russerne og hele greia der. Men altså, det er akkurat samme folkene som sitter og løyer nå i x antall år. Så for i alle dager skal man tro på dem og ha noe tillit til dem. Den amerikanske folk har sagt veldig tydelig, vet du hva, vi vil ikke ha dere. Vi gidder ikke høre noe mer av løyen deres. Nå vil vi ha nye koster inn. Så det at demokraterne sier at Trump sine ikke er kvalifisert, det er liksom sånn, ja, what else is new? Da får de bare mene det da. De har jo vist fram et skrekkabinett av en annen verden de siste årene. Altså hvis du ikke har vært dement, så har du vært trans, og har du vært trans, så har du vært ubrukelig. Liksom. Det er ene med det andre. Og pressesekretærene burde jo nomineres etter henne. Altså, det er noe av det verste pressesekretærene, amerikanske politikere, om ikke den verste. Fordi du bør, når du er pressesekretær, det er en skikkelig tøff jobb. Du skal virkelig være on your game hele tiden, og hun er jo ikke i stand til å snakke engang. Da er du bare en diversity hire. Altså du, som amerikanerne sier, at du henter inn bare fordi at du er mørk, eller fordi du er kvinne, eller et eller annet. Og det er jo nedverdigende som fyr mot de folkene som faktisk står der, da.
Ja, mot de som faktisk er kvalifiserte, og de som har tatt utdannelsene og jobbet hardt. Men det er en annen diskusjon vi helt sikkert kommer tilbake til på en eller annen livesending i fremtiden når det gjelder kvotering. Ikke bare diversity hires, men også feminisme. Altså, det er mye å ta opp. Men Espen, det er en glad nyhet. Oppi alt dette her, så kan vi faktisk melde om en glad nyhet. Og det er at Danmark, de tilbyr alle Trump-hatere asyl, sånn at de kan bli enda mer woke i vårt naboland. Og det er altså foredragsholderen Jens Christian Lutken, arbeids- og integreringsbyrå for Venstre i Danmark, som nå sier at dørene står åpne. Og hold dere nå fast, for han sier nemlig at Danmark er et mye bedre land å etablere familie i enn USA. Men da har han kanskje ikke fått med seg at de som potensielt kommer strømmende da, er folk som tror at kvinner mister retten til kreditkort og abort og nå skal være med i Handmaid's Tale, og kanskje ikke er helt den der familiekjære typen. Hva tror du, Espen? Jeg tror ikke det er familie de er mest etter å stifte, i hvert fall gjør det heller å unngå nettopp å stifte familie, de er veldig opptatt av dem her. Men la det ligge litt. Jeg synes egentlig ikke det her er så dumt forslag, fordi det går jo ikke utover oss i Norge. Altså, så lenge de ikke ser seg Trøndelag, så er jeg stort sett fornøyd. Det mener jeg. Men der grensa, da går jeg også i tog, da tenner jeg fakla, går i tog, og jeg skal få meg trønderne på det. Men vi kunne fort ha samlet alle dem her en plass. Det har ikke vært så dumt egentlig. Og hvis Danmark er villig til å ta den runden, så for all del, kan sende, det er mange her i Norge også som sliter med ting knyttet til Trump. Vi har Harald Klungtveit, og han har fått en pris, humanist, han er en humanist, ikke sant? Så han kan jo dra nedover og hjelpe dem. Kanskje Eivind Trædal har lyst til å dra dit fra MDG. Vi har jo mange gode, Fredrik Gressvik. Det er masse gode kandidater som nå sliter på grunn av at Trump har vært valgt, på tross av at vi er på andre siden av Atlanteren. Og krisetelefonene til Kikkens SOS har også vært nedringt. Så her vil jeg tro det er mange gode kandidater fra hele verden egentlig, som kan samles i et velfungerende samfunn. Litt sånn som i Seattle under BLM, hvis du husker det. Ja, når de har klart eget land, ja. Ja. I CHOP, eller hva heter det? Capitol Hill Autonomous Zone. CHAZ var det. CHAZ, Capitol Hill Autonomous Zone. Og da husker jeg at det var en fyr med blomsterjord som prøvde å legge det opp på asfalt, og så prøve å gro ting opp i den blomsterjorda. Så det var nivået av kompetanse der. Og det synes jeg kan gjerne gjentas, så kan de få holde på med sitt i sin egen lille koloni. Hadde ikke det vært hyggelig da, så kan vi vanlige, normale mennesker få lov til å leve i fred. Ja, da har jeg faktisk jeg har noen krav. Espen, jeg har noen krav. Dersom disse menneskene skal få forme sitt eget land, så må vi jo ta fra dem alle oljeting også. Ja, selvfølgelig. Det vi burde ha gjort er å ta det til Jan Mayen, tenker jeg. Jan Mayen er bare stein. Ligger midt ute i Norskehavet. Veldig vanskelig å komme seg til og fra. Så hvis du klarer å komme deg fra, så kunne du få lov til å komme tilbake til sivilisasjonen, tenker jeg. Så kan du ha en sånn deal. Den var hard. Den var hard, Espen. Den var skikkelig hard. Det var ment med all mulig kjærlighet. Ja, det er godt. Men det er jo ukas siste dagsorden. I morgen dukker det vel potensielt opp en USA-spesial, vil jeg tro, hvis ikke Hans Rustad har noe annet godt på lur. Du er tilbake på mandag morgen, du, Espen, klokka 9, med Rett på sak. Faktisk allerede i morgen tidlig. Ja. Det blir en ekstra sending med Rett på sak klokken 9 i morgen tidlig, så det er bare å tune inn, det blir kjempespennende. Da er det bare å henge med, folkens. Det her var det vi hadde for i kveld i Dagsorden, og så ønsker vi dere selvfølgelig hjertelig velkommen til document.no. Hvis du ikke har tegnet abonnement enda, gjør det. Hvis du kan nipse oss et bidrag på 638941. Vi setter veldig stor pris på all hjelp dere gir oss, om det er å handle bøker på Document Forlag, eller abonnere på avisen vår, eller dele og like sendingene våre. Tusen takk, Espen. Takk for i kveld. Takk for i kveld.